Klar? Klar. Hvorfor hadde du ikke gått til dette egentlig? Jeg fikk en dipper i sånn tidning da. Kan ha noen døde. Fulltidsjobb. Egen leilighet. Men ja, det blir faktisk bare to barn. Faen, jeg må stikke. Saks etterpå. Når kom du hjem? Hva er det du driver med? Se da. Så når jeg kom hjem i natt, så fant jeg deg vandrende rundt i leiligheten. Det var jævlig ekkelt. Betegnelsen mareritt henger sammen med tradisjonelle forestillinger om å bli ridd av en mar. Rundt 6 uker på vei, og alt ser veldig bra ut. Det er ikke noe baby. Nei, det er ikke noe baby. Har du opplevd å være våken i drømmen? Ja. Hvem drømmer du om? Det er en skikkelse, en mann oppi kjæresten min, men det er ikke han. Hvorfor sa du ikke til meg at du var gravid? Hva? Jonas' opplevelse ligner på den klassiske beskrivelsen av Mar. Et ondt vesen som oppsøker deg i søvnet paralyserer.